Ja, da tar vi opp. Og vi har kommet til andre forelesning, som rett og slett er bare et opptak hvor jeg prøver å installere Python. Det jeg glemte å si i første forelesning, det var hvilken versjon av Python vi skal bruke. Og dere som har lest læreboka vet at den anbefaler versjon 2, og du kommer til å dø og brenne i helvete hvis du tar utgave 3. Derfor så har jeg valgt utgave 3. I forhold til dere så kan dere gjøre akkurat hva dere vil. Dere kan installere toeren og bruke toeren hele veien og skrive kode for toeren på eksamen. Dere kan installere treeren og skrive kode for treeren og bruke det på eksamen. Eller dere kan installere begge deler. Det går også helt fint. Og så kan dere bytte på hva dere leverer på innleveringene, men på eksamen så må dere i hvert fall fortelle meg hvilken utgave av Python dere tror dere skriver for. Men det er helt opp til dere. Fordelen med Python 2 er at det er et utrolig stort utvalg av eksisterende programvare for Python 2, og det er litt mindre for Python 3. Og det er grunnen til at lærebokforfatteren mener at vi skal holde oss til toeren. Men toeren er skitgammel, og treeren er ikke ny. Det er ikke sånn at den kom i fjor. Den kom for 5 eller 6 år siden, for alt jeg vet. Og er godt etablert. Og den løser en del problemer som er i toeren, som gjør at veldig mange argumenterer for at man skal bruke treeren. Så jeg velger å bruke treeren, og jeg kommer til å påpeke de stedene hvor læreboka eller toeren skiller seg vesentlig fra treeren. Og det er 2 plasser, og dere overlever det. Da skal jeg installere for Windows. Jeg er på Exercise 1. Nei, 0. Og jeg scroller ned til Windows. Og så anbefaler jeg faktisk at dere bruker Notepad++, hvis ikke dere allerede har en bra teksteditor med syntax-highlighting. Og da er det bare å gå og installere. Den har jeg allerede. Så den trenger ikke jeg installere. Bla, bla, bla. Så kan vi jo sjekke om PowerPoint er på plass. Nei, PowerShell. Og de fleste har det. Og hvis ikke dere har det, så er det en eller annen oppdatering, eller dere kan bare google dere til det. Denne er på alle Windows 7, så ligger den der, bare at dere ikke vet om det. Og, ja? Spørsmålet er hva når det er CMD. Ja? CMD er søppelversjonen av PowerShell, ja. Eller omvendt, at command PowerShell er CMD på syre. Ja. Så, men det er det samme poenget. Det er et verktøy som lar deg navigere på kommandolinja, så skal du opp et nivå, så skriver du CD, punktum, punktum, og du kan skrive LS for å få ut innholdet, og så videre. Vi skal ikke bruke mye tid på det her. Dere som tar serverdrift vil blir drillet i det på Linux, men det her er ikke noe kurs i PowerShell, men det er et veldig bra verktøy. Greit. Da har vi de to verktøyene. Det er jo helt supert. Og da kan vi jo prøve da, om vi har Python, om vi er så heldige at vi har det. Og da skriver vi Python. Og da får du vanligvis denne beskjeden at begrepet, eller the term som det står på engelsk, begrepet Python finnes ikke. Nei, så da kommer vi ingen vei. Det som jeg kunne gjennomgått nå, det var installasjon av Git i samme slengen, men det tar vi en annen gang. Men hvis dere skriver Git da, så får dere opp et annet svar, for da får dere beskjed om hvordan dere bruker Git. Vi ser om den har, se der ja. Det der er veldig handy når man holder presentasjoner. Du kan skrive clear, så tømmer skjermen seg. Et lite tips som sikkert står i det her crash-kurset i PowerShell, det er at det er en kommando som heter get help. Og det den gjør er at den skriver ut hjelp om en eller annen kommando. Og da kan du skrive kortformen av kommandoen. Nå er det ls jeg skrev, eller du kan skrive langformen. Så ja, så har den her PowerShell, hvis du bruker piltastene, så kan du bla gjennom tidligere kommandoer, så det er ganske effektivt. Så jeg vet at det er noe som heter new item for å lage en ny fil eller mappe, så kan jeg skrive get help om
om new item, og så står det masse om hvordan jeg bruker det. Og hvis jeg ikke gidder å skrive new item, så kan jeg forkorte det til NI. Så PowerShell er veldig sånn snill med oss. Vi kan skrive kortformen av masse ting, og vi skal ikke bruke mye av det. Men PowerShell var der, men Python var ikke på plass. Da går vi til Python. Vi må lese den her igjen. Bare make sure you install Python 2 og ikke 3. Og den ignorerer jeg elegant. Dere velger altså om dere følger den eller ei. Og da, ja, her står det jo om forskjellen mellom dem, men vi tar da 3, 4, 3. Save. Ja, alle sammen kan få tilgang til det her. Og så er jeg litt sånn pirkete på hvor jeg installerer ting. Jeg er veldig glad for at den foreslår nede på C-disken. Og det vi skal prøve å unngå, det er å putte det i en mappe som har mellomrom i navnet sitt. For eksempel program files, som har et mellomrom mellom program og files. Det blir så ofte styr ut av det. Så det er grunnen til at de elegant plasserer den der nede. Men jeg synes det er veldig rotete å installere på rota. Det, hvis dere skal ta POP senere, så må dere installere POP. Skal da det også nede på C da? Og hvis dere skal installere et eller annet, så vi kan ikke gjøre det, men jeg pleier å lage en mappe som heter development, eller dere kan kalle den programmering, eller dere kan kalle den et eller annet som, så dere skjønner at det handler om tekniske ting, og så dytter dere inn dit, i stedet for. Skal vi se, så da skal jeg lete etter development. Og så, ja. Jeg kaller den bare Python 3, det holder for meg, men om dere vil ha lyst til å ha med fullt versjonsnummer, så må dere gjerne gjøre det. Og så kan dere bruke masse tid på å tilpasse hva dere installerer og så videre. Det gidder ikke jeg. Og så sa jeg at dette skulle ta et par minutter. Så nå kan vi jo sitte og tørrprate. Veldig kjedelig hvis det tar 10 minutter da. Så er det en liten kommentar i pensum at hvis du ikke er administrator på din egen PC, det er det fleste av dere, men hvis dere ikke er det, og den installasjonen her ikke går, så kan dere prøve en annen versjon av Python som heter ActiveState. Det er rett og slett et firma som har spesialisert seg på å pakke gratis programvare sammen og gjøre det lett å installere. Men jeg tror nok vi får til det her. Nå ser dere at den her installerer to ting for oss uten at vi ber om det. Noe som heter pip og noe som heter setup tools. Og det er praktisk, for da har vi det allerede på plass. Da var vi ferdige. Da kan vi jo gå i PowerShell og se om det hjalp. Fortsatt ikke. Vi kan ta og starte PowerShell på nytt. Fortsatt ikke, ikke sant? Og det er fordi at stien, vi har ikke fortalt Windows hvor Python ligger. Og der er det to alternativer, det er å hele tiden sitte og skrive. Det er ikke så vanskelig, for PowerShell, den har det som heter tab completion, så jeg skrev dev, og så trykte jeg tab, så kom resten. Og jeg kan skrive sånn. Og der har vi Python. Men det er litt kjedelig å hele tiden skrive C, development, Python 3, Python for å kjøre noe. Så derfor så skal vi oppdatere stien. Og i gamle dager så kunne vi skrive sånn som det her. Jeg vet ikke om det virker lenger. Nei. Nå er vi på PowerShell, så da må vi bruke PowerShell-kommandoer, og da har de limten innenfor oss, som sier at environment skal settes, og stien er det vi skal sette, til der vi installerte. Og nå installerte ikke jeg der da. Jeg installerte her. Skal vi se om jeg kan klippe den der biten. Fantastisk. Og da er det sånn at det her enten så virker det på første forsøk, eller så må vi starte PowerShell på nytt. Og hvis vi må starte maskinen på nytt, så gjør vi ikke det på den forelesningen her. Da vil vi se om vi kan få
Vi ser om vi klarer å gjøre sånn. Hvis vi sier get environment variable, får vi den da ut sånn som vi vil. Ser vi. Det er det som ser så innmari godt. Ja, vi prøver en gang til da. Og sett den. Da stopper vi opptaket, og så starter vi maskinen på nytt, og så skriver vi melding på Facebook om det gikk eller ei. Men nå har vi fulgt oppskriften, og hvis dere kommer akkurat det samme problem som jeg fikk, og dere ikke får det til å virke selv etter restart, så finner vi ut av det da. Men husk det her trikset at du kan alltid skrive full sti. Og med tab completion så er det ikke mer enn så langt, så er du ferdig. Så det vi kommer i mål uansett. Og quit for å komme ut. Og da bare stopper jeg. Jeg har lært det her mange ganger at hvis du ikke får til ting, og du liksom har prøvd alt det du skal, så er det mye mer givende å bare stoppe, og så restarter vi maskinen av, i det tilfellet her da, og så får vi vite fasiten etterpå, i stedet for å klure i evigheter.